Nå skal vi prate litt om rensing av ski. Vi renser ski for å klargjøre skia for neste skitur. Og da trenger du enkelt og greit en skirens. Og så trenger du fibulenpapir, og så trenger du en skrape. Jeg renser skia etter hver skitur. Da det mye, mye triveligere å ta fram de skia enn hvis de står der fulle av klister og klin når du skal sette i gang og rense. Min måte å rense på, og sikkert mange andres også, med å legge ut en remse med fibulenpapir oppi klisteret, eller tørrvoksen for den saks skyld. Og så vet jeg det litt med vanlig skirens. Og da det to typer rens. Da. Det en vanlig skirens, sånn som dette her. Og så det en som heter Glidewax Cleaner, som vi bruker på hele skia. Den litt jordete, men den veldig fin for ski som preppet litt ordentlig. Da ødelegger du ikke den gode preppen som gjort i glisona. Så varmer jeg opp papiret. Og da det ikke så veldig farlig hva slags temperatur du har. Sånn. Det rett og slett bare for å få klister og voks og det som sitter i festesona til å sette seg litt bedre fast i papiret. På med skrapa. Sånn, og da setter brorparten av klisteret seg i papiret. Kan man bare ta restene med vanlig rens. Da det mye lettere å få skia raskt og enkelt rein. Det som blir den i midten kan du hjelpe til med midtrandsiklinga. Sånn, superenkelt.